Her er hundegården til dyra. Her er Kaiser inne i hundegården sin. Eller hundegård. Luftegård er det vel. Jeg tror det er over to mål, det. Og fjellet rett opp. Her ser du nypnatten på 1361, vel? Så det er... Vi ligger her på 740 meter over havet. Ganske så deilig. Skal vi gå og hilse på han gærningen inni her, da? Er du der, da? Deilig med sånn luftegård. Det nytter ikke å ha bikkene løs her, for det er så mye dyr langs etter. Masse på jordene, rådyr, det er masse rev, masse harepus. Så det er mye, mye dyr. Så det er stor og god plass. Kommer du der, da? Oi, sånn. Det er full fart i hvert fall. Hæ? Her har vi laget oss en sånn koselig liten plass å fyre litt. En liten bålplass. Liten i hundegården her. Og deilig å kunne være ute med bikkene løs også. Og bikkene her. Det er veldig deilig. Deilig å sitte og se på utsikten. Fjell, altså. Vidda. Det er noe eget. Her har vi laget en sånn liten koselig plass. Svein er helt rå med motorsaga. Så har vi stablet litt ved og ordnet til. Det er deilig. Så nå koser vi oss her. God plass i hvert fall for bikkjene. Full fart. Ja, her åpner døren seg til hunderommet. Kiri, skal du vise, hunderommet deres? Det er jo ikke så mye Kiri sitt av, det må jeg jo bare si. Det er mest Kaiser sitt, egentlig. Men her har de i hvert fall alt som er. Så det er veldig greit. Masse dekken og utstyr og kløv og i det hele tatt maten sin. Og her er det ett bur. Og så er det Kaiser sitt her da. Han kan vi ikke helst stole på når det gjelder å ikke spise tepper. Kiri. Kiri snoker litt i skåla. Nå har vi tatt på frakken, for nå skal vi ut en tur. Og Kiri er så gammel. Det er ikke noe særlig å fryse. Her skal vi dør ut til hundegård. Det er deilig, altså. Kan de hoppe rett ut og ut der. Det er veldig deilig. Ikke sant, Kiri? Ja, ikke sant. Og så har vi litt utstyr her. Diverse, da. Seler og ting. Det har blitt mye opp gjennom åra. Det er helt sikkert. Så det er veldig greit å ha litt sånn. Så hvis du finner hjemmelaget sånne kåper med verdens beste reklame på. Og de bruker vi masse. Jeg tror de er 10 år. Nei, de er 12 år gamle kanskje. Det er moro. Veldig, veldig moro. Treningsvester og alt som er. Gammel treningsvest med Ronjas Viks på fra hine håre dager. Det er moro. Må ta vare på litt sånt. Jep. Så det var hunderommet.